Vi er Mari, heter jeg. Og jeg heter Steven. Og vi jobber på bachelorstudiet internasjonal kommunikasjon ved Høgskolen i Østfold. Og så har vi blitt bedt i dag om å snakke om hvordan vi bruker podcast i undervisningen. Sant, Steven? Det har vi. Ja. Ja. For det har vi begynt med. Det vil si, foreløpig så har vi ikke brukt det i undervisningen, men det er tanken i fremtiden. Ja. Foreløpig så har vi brukt det som et eget prosjekt. Som et eget prosjekt. Der vi, som vi har kalt historiefortellingsprosjektet, som er liksom basert på Stanford Storytelling Project, som rett og slett er bare hvordan fortelle gode historier i ulike formater og kanaler. Så det har vi drevet med. Ja, og vi har hatt med en studentgruppe på 15 studenter, som har vært med å starte dette opp egentlig, utvikle det. Lage podcaster fra hvor man føler seg litt fram, begynner litt. Vi har rett og slett bestemt oss for å kaste oss ut i det, mer enn at vi liksom øvde mye på forhånd, og så vi har laget noen tidlige podcaster som var kanskje ikke så gode. Nei, men vi tenker sånn at man lærer ved erfaring. Det er akkurat det vi har tenkt. Ja. Så derfor så har vi laget en del podcaster, og så lagt dem ut, sånn at folk kan høre, og så har vi fått litt innspill, og publikum har liksom ønsket seg ting, og så har vi forbedret og forbedret, og hele tiden med fokus på at man skal lære god historiefortelling, med lyd, med bilde, og så videre, så vi skal også drive med video etter hvert, men foreløpig har det vært podcast, der hvordan fortelle med lyd, på en god måte. Og da har vi jo, altså vi har jo mange sånn flott miksebord, ja, som vi måtte lære oss, vi måtte få inn Eivind Arne, lydtekniker, for å lære oss det miksebordet, for det var såpass avansert, men det er veldig bra, så vi anbefaler å kjøpe det. Nå husker jo ikke vi hva det heter, men altså det er jo et miksebord. Yamaha, et eller annet. Ja. Yamaha, et eller annet. Det kan vi gi dere informasjon om hvis dere vil ha det. Det kan vi skaffe. Og da lærte vi oss det miksebordet, og der er det mange flotte knapper som kan lage ulike lyder. Ja. For eksempel kan du få stemme som Gud. Ja. Du kan sette på forskjellige effekter med, som om du skulle stå på en scene, som om du skulle vært radio, masse sånne effekter, og det er fint å ha i en storytelling-setting da. For å bryte opp litt, sånn at det ikke bare blir prat, men at det også blir litt lydeffekter og litt moro. Og så har vi laget jingler i begynnelsen. Vi har jingler, sånn en intro-outro-musikk. Intro-outro-musikk, og der må man jo være ops på copyright og slikt. Ops på copyright, for at man kan fort komme bort til at man bruker noe som noen andre har lagd, og da man ikke har lov til å bruke videre. Så det kan gå på en smell. Ja. Så har vi øvd oss på. Selvproduserte ting er best å bruke. Selvproduserte er absolutt best. Men så kan man også hente fra ulike nettsider som har... Ja, som ikke har copyright da. Og så har vi rett og slett bare satt i gang med at studentene som har frivillig vært med på dette prosjektet, og brenner veldig for det og synes det er gøy, så har de laget podcaster med ulike vinklinger og temaer, og ulike former. Mm. Noen er mer historiefortellende, noen er mer, vi snakker om current events. Mm. Noen bruker også til og med lydeffekter, musikk i bakgrunnen, og så videre i sin storytelling. Andre har realisert seg bare på at to personer snakker sammen. Kanskje intervjuer noen. Det er mange som intervjuer noen. Og så er det også noen som nå nylig har vært ute med en ekstern mikrofon da, for å fange settinger fra virkelig verden. En opptaker som vi også har kjøpt inn, da, som er veldig lurt å ha. For da kan man ta med seg opptakeren ut i felten og lage litt intervju med noen der ute, som man da klipper inn i podcastepisoden. Det ble veldig bra. Ja. Og så vi har prøvd oss ut litt da på dette, som på frivillig basis, som et prosjekt som går ved siden av undervisning. Men nå, fra høsten av, så skal det inn i undervisningen som arbeidskrav og eksamen, både podcast og video og saker for sosiale medier da, så sosiale medier blir et arbeidskrav og en eksamensoppgave også. Men da, i denne filmen som nå lages, så handler det jo om podcast, og da skal podcast være et arbeidskrav og en eksamensoppgave. Ja. Da blir den veldig kort enn da, noen minutter bare, ja, sånn at 5 minutter eller noe. Og da har jeg fått studentassistenter til å hjelpe til med assistanse når det blir så mye. Når det blir så mange som skal lage podcast, og det blir mye sånn... Noen som skal bruke utstyret og... Mye planlegging og booking, for det er som sagt veldig engasjerte, så da må vi passe på at ikke de dobbeltbukker utstyret. Ja.
og noen trenger litt hjelp med redigering og opptak, men de lærer det så raskt, de lærer det raskere enn meg, som i 40-årene og litt dreigere. Så de studentene klarer seg veldig fort selv, og det vil jo elever på videregående også gjøre. Mm. Og det vi merker veldig mye er rommet du og spiller inn i har veldig mye å si. For det noen rom som vi har spilt inn i, der man får veldig mye baklysstøy, selv om man ikke merker det selv. Og jeg har hørt på opptaket etterpå, så er det veldig sånn, noe piping i bakgrunnen, noe luftsystem som går i gang. Så man har veldig tenkt på rommet man i. Jo mindre sånn støy fra systemer og folk rundt, jo bedre. Det kan redigeres bort mye av det, men det kan, ikke alt har vi merket. Regelen er at jo mindre du må redigere ut støy og sånn i ettertid, jo bedre er det. Jo mindre du redigerer på selve stemmene, jo bedre er det. For plutselig kan du ende opp med en sånn forvrengt stemme hvis du tar for mye støyreduksjon på etterarbeidet. Er det noe mer vi må huske på, Steven? Vel, det fint å tenke på at hver person har sin egen naturlige volym på stemmen. Så noen kan snakke høyt, andre kan snakke lavt, og det må du justere på miksebordet når du skal spille inn. For plutselig så er det noen som snakker veldig høyt, og da drukner de andre stemmene i det. Så da, ja. Og så er det jo spennende å fortelle de som hører på nå, at de podcastene vi har laget med studentene, de har jo blitt publisert offentlig i våre sosiale medier. Vi har publisert det på en blogg som vi har, altså studiet vårt, bachelorstudiet i internasjonal kommunikasjon. Vi har blogg, og vi har Facebook og Instagram, og vi har publisert podcastene våre på bloggen vår. Vi drømmer om en iTunes-konto, men så langt har vi ikke kommet enda. Men der har vi da publisert podcastene offentlig, sånn at verden hører på oss, ikke bare læreren og medelevene. Og det har jo vært veldig morsomt for studentene, at nå ligger de der ute, og det er plutselig, de har et publikum da. Og det er folk som har startet fredagskvelden, forspillet, med å høre på noen av disse podcastene, sånn at det har jo vært, de har rett og slett fått fans da. Ja. Så det har vært moro. Ja, og så det som jeg synes er moro, at det er jo, hver av podcastene har sin egen målgruppe. Noen retter seg mot single som bruker Tinder, andre retter seg mot folk som er interessert i politikk. Interessert i politikk, ja. Så det er veldig mange forskjellige målgrupper man jobber seg inn til, og da er det fint å se hvordan de da bruker den informasjonen i podcastene for å rette seg mot de målgruppene. Og de har brukt det litt på en verdig måte. Altså noen av podcastene har for eksempel, en av podcastene har hatt som tema hvordan engasjere unge i politikk, altså hvordan få unge til å synes at politikk er gøy, opp mot kommunevalget til høsten. Det er jo en veldig verdig måte å bruke podcastmediet på, men de har jo gjort det på en, de har tøyset med det. De har laget tøysepodcast som skal prøve å engasjere unge i politikk. Og en annen av podcastene tar opp aktuelle saker som de diskuterer på en historiefortellende og personlig måte. Ja. Sånn at det blir spennende for folk å høre på, samtidig som de tar opp ting som kan gi kunnskap, altså tar opp aktuelle temaer. Ja, dagsaktuelle temaer. De reflekterer over, sånn at ja, disse podcastene har en samfunnsnyttig funksjon og en underholdningsfunksjon i ett. Og så vil vi gjerne si til dere at hvis dere nå synes det høres stress ut å begynne med podcast, for det kan man gjøre. Det kan vi ikke skremme. Fordi det er mye utstyr, og hvordan skal vi få til dette? Men det er faktisk mye enklere enn man tror. Til og med jeg, som er 43, veldig snart 44, klarte dette her ganske lett. Når vi fikk denne Eivind Arne opp til å forklare oss, så gikk det lett, etterpå. Og man må bare hoppe i det. Man lærer etter hvert som man går. Vi visste jo ingenting om lydsystemer, miksebord, innspillingssystemer, ja, støyreduksjon. Vi visste jo ingenting om det før vi begynte. Ikke ett lite Nei. Punkt hadde vi på forhånd. Nei. Så vi bare kastet oss ut i det og kløna litt i begynnelsen, og så gikk det, og har det gått bedre og bedre. Ja. Man lærer av feilene man gjør også. Og det er ikke så farlig. Det er bare å smelle til.